Reveenka. Det var en gang en rev og en revfru som bodde langt inn i skogen i revehuset. De var venner og vel forlikt, og levde godt ihop, som parfolk kan gjøre. Men så var det en dag reven hadde vært i hønshuset til bonden, og der åt han rubb og stubb. Og det var for mye for ham. Så ble han syk og døde. Og alt det revmor sørget og gråt, så hjalp det ikke. Han var død og ble død. Men da han var kommet godt til jorden, og gravølet vel var over, så tok det på å komme friere til enka. Om lørdagskveldene banket det tre slag i døren til revehuset. «Åh, gå ut, du korset, og se hva det er», sa revenka. Hun hadde ei kjette til tjenestejente, og hun het korset. Da jenta kom ut, så sto det en bjørn på tråkka. «God kveld», hilste bjørn. «God kveld igjen», sa korset. «Er revenka hjemme i kveld?» spurte han. «Hun sitter inne», svarte jenta. «Hva tar hun seg til i kveld? Låter hun ille eller vel?» spurte bjørn. «Åh, hun sørger over husbonds død, og gråter nesa sår og rød. Hun vet ikke sine arme råd, hun», sa kjetta. «Be henne ut og gå, skal hun få et godt råd», sa bjørn. Da kjetta kom inn, spurte matmoren. «Hvem er det som tasser og banker på, så jeg ikke må kveldsro få?» «Det er frierne dine», svarte kjetta. «Jeg skulle be deg ut og gå, skulle du få et godt råd.» «Hva lett har kufta?» spurte revfruen. «Ven, vakker, brun», sa jenta. «Svær kar og kvast syn», sa hun. «La han gå, jeg trenger ikke hans råd.» Kors gikk bort og gløttet på døren og sa. «Hun ber deg heimat gå, hun vil ikke ha noen råd.» Ja, så var det ikke annet for. Bams måtte snu og fare sin vei dit han kom fra. Neste lørdagskvelden banket det på igjen. Den gangen sto en ulv utenfor. «God kveld», sa ulven. «Er revenka hjemme?» «Jo, hun var da det.» «Hva gjør hun i kveld? Låter hun ille eller vel?» spurte han. «Åh, hun vet ikke sine arme råd», svarte jenta. «Hun gråter nesa sår og rød. Hun sørger over husbonds død. Be henne ut og gå, skal hun få et godt råd», sa gråbein. «Hvem er det som flyr og banker på, så jeg ikke må kveldsro få?» spurte revenka. «Å, det er friere, vet jeg», sa kjetta. «Jeg skulle be deg ut og gå, skulle du få et godt råd», sa hun. Nei, først ville revfruen vite hva slags lett kufte hadde. «Ven, vakker, grå, lang kropp og lite på», svarte korset. La han gå, jeg trenger ikke hans råd», sa enka. Og da gråtassen fikk det budet, måtte han gjøre vendereis han med. Tredje lørdagskvelden gikk det likeens. Det banket tre slag på døren, og kjetta reiste ut og skulle se etter. Så var det en hare. «God kveld», sa han. «God kveld igjen», svarte hun. «Er det fremmedfolk ute og farer så sent på kvelden?» sa hun. Ja, det var da det. Og så spurte han også om revenka var hjemme og hva han tok seg til. «Hun gråter nesa sår og rød, hun sørger over husbonds død», svarte jenta. «Åh, be henne ut og gå, skal hun få et godt råd», sa haren. «Hvem er det som tripper og banker på, så jeg ikke må kveldsro få?» sa matmor til korset. «Det er nok friere det, mor», svarte jenta. Ja, så ville hun vite hva lett kufta hadde denne gangen. «Ven, vakker, hvit, tett vadmel og uten slit», sa kjetta. Men det ble ikke bedre det. La han gå. Jeg trenger ikke hans råd», svarte revenka. Så var det den fjerde lørdagskvelden. Bestefar kom tre slag i døren til revehuset igjen. «Gå ut og se hva som er på ferde, du», sa enka til tjenestejenta. Da kjetta kom ut, sto det en rev på dørhella. «God kveld, og takk for sist», sa reven. «Selv takk for sist», svarte jenta. «Er revefrua hjemme?» spurte han. «Ja! Hun sørger over husbonds død, og gråter nesa sår og rød», sa jenta. «Hun vet ikke sine armer og hun, stakkar!» «Bare be henne ut og gå, skal hun få gode råd», sa reven. Så gikk korset inn. «Hvem er det som svinser og banker på, så jeg ikke må kveldsro få?» spurte matmoren. «Åh, du vet det», sa kjetta. «Det er frierne dine, det! Jeg skulle be deg ut og gå, skulle du få gode råd!» «Hva lett har kufta?» spurte revenka.
Veen vakker rød. Jesu hans død, svarte Kjetta. Kjære, be ham inn og se. Han har gode råd, sa enka. Send meg hit mine sokker små, jeg vil gjerne med ham gå. Send meg hit mine sko og knappe, jeg vil gjerne med ham lakke. Ham ville hun ha. Og så ble det bedt lag og bryllup hos revenka med det samme. Og dersom han ikke har vært i hønsegården han også, så lever de i revehuset den dag i dag.